Så det altså. Skal jeg en gang til. Det var akkurat det der, altså. Ja, men han prøver sikkert å finne... Jeg vet ikke, jeg synes han er spenstig som i det hele tatt tenker på dette. Jævlig bra! Faen! Faen, men bra da, Skrettis! Nå er det syk, ass! Jeg lysker det. Nå har jeg har det, han da. Ja. Er ikke noe mer av det da. Jeg er jo faen meg så først. Stein, han flytter en snøskutter. Jo, men ærlig. Og Liam er helt rått, han. Ja, fy faen, for da. Jeg har aldri trodd at han skulle gjøre dette. Sånn som dette. Er det helt røkker? Fy faen, da! Det er så jævlig kontrollert, Steven. Ja.